heter Lisa, og jeg jobber med digital transformasjon av avfallsindustrien. Og her med meg Anders Løk, han UX-designer som har hjulpet oss på veien. Og hva avfallet? Hvilke relasjoner har dere til avfallet? Hver av dere skal produsere i dag 1,2 kilo av avfall. Bryr dere om det? Det tror jeg ikke. Hva skjer med avfallet? Så lenge den forsvinner, og så lenge dere ikke betaler skyhøye priser, dere bryr dere om avfallet, og hva jobber vi med å behandle dette avfallet. Og det gjør egentlig industri også. De bryr seg ikke. Så lenge noen andre tar seg av det, og så lenge de må ikke betale så mye, så bryr de seg ikke hvor avfallet havner. Men det skjer endringene. Nå det ESG, de må rapportere på, nå det miljørapporter, nå det EU-krav, nå det Miljødirektoratet som kommer, så plutselig må de levere ganske mye hva skjer med avfallet som de har produsert og generert. Og disse kravene kommer til oss som avfallshåndteringsselskap, og vi må levere data tilbake. Så trykk bare til. Så i SAR så jeg ser at det ok. Vi i SAR jobber med å forandre litt på avfallsbransjen. Og det noe som heter avfallspyramiden. Og så den pyramiden i virkeligheten ser egentlig annerledes ut. På nederst det deponi. Det meste avfallet havner på deponi. Det minst bærekraftig. Det ikke bærekraftig i det hele tatt. Det vanlig lagring. Vi i SAR mener at dette skal minimiseres. Det neste, det skal stå produsere energi. Når vi brenner avfallet, så produseres det varme. Den fjernvarme brukes for boligblokkene for eksempel nå. Igjen litt bedre, men fremdeles ikke bærekraftig nok. Det neste skulle stå recycle. Det at vi tar for eksempel plastikkflasker eller glassflasker, de blir smeltet, gjør noe med det. Mye bedre. Reuse enda bedre. Du gjør nesten ingenting. Du tar en glassflaske, du vasker den, og så bruker du på nytt. Men på toppen, det som skulle stå der, at at vi slipper å markere avfallet som avfall. Det ressursene. At vi prøver å jobbe såpass tett med partnere våre at de markerer ikke avfallet, de sorterer tidlig, og at disse tingene kommer til oss som ikke avfall, men som ressurs. Men samtidig som vi har mye krav til data, levere data tilbake både til myndighetene, til kundene våre, til partnere våre. Men avfallsindustri ligger ganske langt tilbake på digitalisering. Vi fremdeles jobber veldig i datasilosystemer. Våre systemer utdaterte. Det tar veldig lang tid å samle inn riktige data, og så det veldig lav kompetanse på data blant de som jobber i avfallsbransjen. Men når vi snakker om digitalisering, så det teknologi, det egentlig det siste vi skal tenke om. Som David Rogers har skrevet i sin bok, at digitale teknologier endrer hvordan vi samhandler og skaper verdi med kundene våre. Og avfallsbransjen vet alt om samhandling. Vi tror at avfallsbransjen nederst i verdikjeden, men egentlig vi ganske i midten. Vi samhandler med veldig mange. Vi har kundene våre som leverer avfallet til oss, og vi har i SAR, vi har både offshore-kunder og onshore-kunder, og da må vi samarbeide, vi må samhandle med logistikkselskapene som leverer dette avfallet til oss, til mottaksbasene våre.
På mottaksbåsene avfallet ble sjekket inn, sortert og lagret, og etterpå så noen avfall må gå videre til nettstrømspartnerne våre. Noen avfall behandler vi selv. Og etter behandling så skjer det 3 ting. Noe går direkte til naturen, for eksempel vann. Vann såpass rent at det kan gå direkte ut. Vi har olje som vi klarer å trekke ut, for eksempel den kjøkkenolje, friturolje, eller fra kaks. Alt oljen kan selges som et produkt uten markering at det var farlig avfall. Det selger vi som produkt, og det vi klarer ikke å gjøre noe med, det må gå til nettstrømspartnerne våre. Men hva skjer i digitale verden? Dere kan se det ganske mye informasjonsflyter blant internt, også med kundene, med partnere, med myndighetene, og veldig mye av den informasjonen går på telefon eller på mailer, veldig lite strukturert. Så for 2 år siden så har vi investert i nye ERP-system som vi har prøvd å automatisere enkelte prosesser hos oss. Men etter halvt år etter vi gikk live, så merket vi at fysisk avfallet gikk mye fortere enn det var digitalt. Det betyr at den kom inn på mottaket fysisk, og til det går ut fra oss til nettstrøm, så den var ikke på lageret hos oss engang på ERP-system, og det var ikke fakturert for. Og det noe var veldig, veldig galt. Og der begynte vi å se på hva kan vi forbedre, automatisering av hvilke prosesser kan gi oss mest verdi, og det der hvor Anders kom inn. Ja. Så dette var vår inngang i prosjektet, og min bakgrunn jo fra design, så det er ikke helt hverdagskost for oss. Nytt å mene, veldig kult å mene, men egentlig også et sted vi kjenner igjen en del av de overordnede systemiske problemstillingene her. Du har kunder som til og med skal må omstille seg, må bli mer effektiv, må øke lønnsomhet. Du har ganske mye muligheter på å ta i bruk teknologi, men også veldig ofte så ligger det mye i det å faktisk hente ut verdien av data og løfte det som produseres langt ned på nær gulvet opp og faktisk ta det i bruk høyere opp i forretningsprosesser. Og så der vi kom inn, det var egentlig å prøve å jobbe med først og forstå og visualisere, kartlegge hele denne verdikjeden for avfallet, fra både verdiskapende prosess, ulike systemer, ulike arbeidsoppgaver, og både se på helheten, men også prøve å se på hvor og hvordan kunne man gå inn og gjøre noe mer målrettet kortsiktige tiltak. Og som du sa, det her jo en ganske kompleks prosess. Det her bare et veldig sånn overblikksbilde, men du har jo i bunnen så ligger jo på en måte den fysiske avfallsflyten. Du har spesialavfall som kommer inn, skal gjennom forskjellige ledd. Helt avhengig av hva slags type, hva slags lokasjon, så ser det litt forskjellig ut. Og så har du ulike lag av data på toppen. Så du har både på en måte det som følger ordren, som på en måte skal økonomiske data, ordredata, og så har du egentlig parallelt, så har du dokumentasjonen som må følge avfallet, for det her jo en ganske strengt regulert bransje hvor det å ha disse deklarasjonene knyttet til avfallet som kan spores gjennom hele leddet fra det produseres til det eventuelt deponeres eller ikke lenger farlig, det jo lovpålagt. Og så tenkte jeg, det her ganske nytt for oss, så det sikkert heller ikke så veldig hverdagskost for dere, så det kan være kult å bare se litt også hvordan det faktisk ser ut i det fysiske. Og det har jo på en måte vært liksom vår approach her også, at det her jo det ikke en skrivebordsøvelse, det på en måte det å bruke tid ute på lokasjonen en ganske viktig forutsetning for å komme vei. Og du ser veldig fort at det en avstand fra det som definert, at sånn skal en prosess se ut til virkelig verden. Det masse workarounds, det folk som har funnet sine løsninger på den lokasjonen som gjør seg litt på et annet sted. Så på en måte det å være ute til stedet har på en måte vært en forutsetning hele veien her. Så jeg kan bare ta noen av hovedstegene her.
Så det første på en måte leddet her, det er jo fra det produseres og da transport inn til SAR. Og det her kan, på en måte, det kan være altså et skip fullt med 10-talls tonn borekaks til en tønne med litt rester med spillolje eller brukte spraybokser, så du har et kjempespenn på en måte hva en ordre. Og i tillegg så kommer dette her ofte inn via en ekstern leverandør, og i beste fall så har du kanskje fått en forecast på at forvente denne her forsendelsen, men veldig ofte så kommer det på stedet, og du må håndtere det i det det står på døra. Så fra transport så går dette videre inn i første ledd, da, som er på en måte mottak av avfallet. Og akkurat den biten her den skal vi komme litt tilbake til etterpå, da. Men i hovedsak så handler det om at man må ta det imot, man må kontrollere, bekrefte at man har en ordre på det, at det er det riktige avfallet, og så gjøre en del inspeksjon, måling, veiing, registrering av avfallet, og så gjerne da sortere det ut i de bestanddelene, sånn at du kan samle opp den og den avfallskoden for videre prosessering eller behandling etterpå. I noen tilfeller så er det på en måte der reisen ender for SAR, det går videre til en ekstern part, men for en del avfall så går det også videre til prosessering, da. Og det er jo typisk altså borekaks, slam, forskjellige da, oljeholdige restprodukter fra offshore aktivitet, som går inn på prosessanlegg, hvor du på en måte gjennom et par ledd da, kommer ut i andre enden med sånne endefraksjoner, eller altså sluttprodukter som ikke lenger er farlig avfall, da. Så det blir brutt ned i typisk tørrstoff, rent vann, baseolje. Noe kan selges, og noe må på en måte deponeres eller tas som en kostnad. Ja, og mye av det her lever som sagt et liv videre nedstrøms også. Men en del av utfordringen her i bransjen er at hver lokasjon den har jo sin tillatelse til å oppbevare et visst kvanta av den og den typen avfall. Så det å ha en turnaround her hvor du får det ut i tide er jo viktig. Du skal ikke sitte inne med mer enn du har tillatelse til enhver tid. Så både det å få det ut, og så det å ha en eller annen form for ikke samtidig, men i hvert fall en oppdatert oversikt over hva som befinner seg til enhver tid, da reduserer laggen på den informasjonsflyten. Det er ganske viktig for å kunne drive. Og i tillegg til at avfallet skal ut, så skal jo også til slutt disse deklarasjonene som følger avfallet ut. Og det i seg selv er en kjempejobb hvor du da må ta egentlig nesten ned på nivå med hvert enkel sprayboks du har inspisert, og samle det opp i forskjellige deklarasjoner som da var inn til myndighetene til slutt. Så det var litt av løpet her. Der vi endte opp var egentlig at mye av det, altså disse delprosessene vi satt i systemet i et sånn form for gigamap, hvor hele totalen egentlig ble visualisert. Og i det her så er det jo selvfølgelig mye mer enn det vi så på nå også. Men det her var jo altså det vi så var at når vi var inne og snakket med folk, så var det veldig mye kunnskap om den og den delen man jobbet med, men det er ganske få som hadde sånn her totalbilde over helheten i hodet. Og det her er jo blitt egentlig et arbeidsverktøy som har blitt tatt i bruk og egentlig videre oppdatert og endret litt på av da integrerte operasjoner, egentlig SAR, som jobber med å forbedre det her. Og inni hvert enkelt ledd her så ligger det masse potensial, og så ligger det også veldig mye i egentlig da å strømlinjeforme litt koblingene mellom, da. Så vi kan utnytte transportkapasitet, forbedre logistikken mellom de forskjellige leddene her, og så mye å hente i, da. Og det her var jo det var et verktøy i seg selv, men det var jo også en måte å komme litt til en diagnose i hvor man bør jobbe og sette inn innsatsen med digitalisering. Så vi så jo mye ting her, og ikke nødvendigvis noe som var en stor overraskelse, men
altså dataflytt jeg tar, for det var veldig mye her som var papirflytt, veldig mye manuelt, mye som registreres for hånd, og så føres gjerne 2 eller 3 ulike steder, avhengig av hva den skal brukes til etterpå, om det er lager eller kundeordre. Og vi så også at det var jo litt mye jobb på disse prosessene i SAR, men det var på et ganske teknisk nivå, og ikke nødvendigvis noe som var så veldig lett for flere enn de som satt med kunnskapene forholdt seg til. Og egentlig mye av denne jobben også handler litt om litt sånn der omvendt logikk, at man prøvde å tilpasse mye av virkeligheten til et ERP-system, som ikke nødvendigvis var helt rigget for denne typen industri, mer enn å jobbe med å tilpasse systemene til virkeligheten. Og det er noen av de arbeidsflatene folk har tatt i bruk, og på en måte det vi jo også så var at det her var et verktøy som løste en del oppgaver ganske bra. Folk på administrasjon, kundesenter og sånn sitter i det her og ekspederer ordre og legger inn og flytter statuser og så videre, men det var veldig langt unna noe som kunne brukes i felt. Det her er et skrivebordsprodukt, og det er milevis unna noe som en operatør ute på yarden egentlig kunne ta i bruk. Da. Og det var også det mye av den gapet som ligger mellom altså parallelle dataflyter, mye papir, mye som etter på en måte inn her manuelt. Ja, så her har jeg bare zoomet litt inn på en del av det her. Da. Det er på en måte serviceleddet i SAR, og det går mye på da, ja, alt som er fra ankomst til altså gjennom inspeksjon og kontroll til lagring. Så nå det første på en måte leddet etter at avfallet kommer inn til SAR. Og så på en måte, ja, det vi jobbet med her var jo egentlig å beskrive mye av de hovedstegene i prosessen, hvilke roller har ansvar for forskjellige delene, hvor er det en kobling mellom en oppgave her og for eksempel ERP-systemet bak. Og også jobbet litt med egentlig sånn metalag med egentlig å både kartlegge hvor og hva slags type kostnader ligger i hvert ledd. Er det en arbeidsinnsats, er det en ekstern kost? Og i hvilken grad er dette her i dag digitalisert? Da. Og i hele på en måte, det store bildet så var det også inni her at det helt åpenbart var på en måte, der skoen trykket mest. Da. Det var her det var mest liksom, etterslep, og det var veldig mye analog jobb som måtte føres på papir. Da. Så bare for å ta det sånn veldig, veldig grovt, så dette på en måte, mottaksprosessen, det går jo da på at man får en kundehenvendelse, tar imot en ordre. Dette er kundesenter som gjør, og i det avfallet ankommer, så er det da en del som skal gjøres på yarden, så det er type operatører som håndterer de leddene som ligger i midten, og så går det til slutt tilbake til kundesenter for fakturering og for fullføring av dokumentasjon. Og sånn, i prinsippet så er det jo ikke en kjempekompleks prosess det her, men i hvert ledd altså, så var det veldig mye som var veldig tungvint. Så det her er da for eksempel folk som må finne fram til riktige ordren i en bunke på kontoret. Veldig mye viktig informasjon ligger ofte da bare som en kommentar i en post-it, for eksempel. Og deretter så må du ut på yarden, det er jo da type en ganske overflyttet lagerhall, identifisere riktig ordre ut fra på en måte den referansekoden du har på papiret ditt. Fylle ut ganske mye skjema, både sjekklister og dokumentere prøvesvar, veiing og så videre. Og så til slutt så skal dette tilbake digitalt, og da skal det både inn for å oppdatere lagerstatus, og så skal det videre til kundesenter, så de kan fullføre en ordre. Så her er det mye potensiale, og åpenbart sted å prøve å jobbe med digitale verktøy. Det som var litt sånn approachen i det her, da, det var egentlig å bare fokusere på det som foregår fysisk ute på yard, og hjelpe de å lette prosessen, mens
det som ligger før og etter, som stort sett er kundesenter, de har verktøy som fungerer i stor grad til det du trenger. Mens i midten her da, så var det der vi begynte å se. Og egentlig da, skal ikke ta for mye om det her, men vi jobbet jo med å oversette veldig mye av de operasjonene til en tablet-format som man kunne ha med seg ut. Og i det så det klart det ligger jo mye avveininger under her. Og i hovedsak så var det jo å prøve å finne en grunnstruktur som speilet virkeligheten de hadde å jobbe etter bedre enn for eksempel det EP-systemet gjorde, og ha tydelige faser for avfall gjennom hver del av operasjonen. Og så handlet det jo også ganske mye om å på en god måte standardisere noe av jobben som gjøres, men å beholde litt fleksibilitet, for alt det her veldig sånn, veldig lite som i praksis standard i avfall. Det liksom skala, det avvik, det kundebestemmelser, det mange ting her som man må prøve. Altså, du må dekke nok til at det i hvert fall relevant for det viktigste delen av jobben til folk. Så det her, når vi jobbet med dette, det jobbet vi med en veldig sånn MVP-approach. Og fra Sars side så var det litt avveininger på hvordan dette skulle utvikles og løses. Så vi endte opp med egentlig bygge det som Power Apps. Som jo har litt trade-offs, litt begrensninger, men som også gjorde at man kom veldig raskt til mål. Og det var en løsning som sa selv kunne eie og utvikle og videreutvikle. Så det her gjorde vi i løpet av et par måneders tid frem til et fungerende MVP-produkt. Og her også så på en måte verdien av å være hands-on jo veldig, veldig åpenbar. For at du har et produkt, og det ganske tydelig hva man skal gjøre med det, men det skal også passe inn i en fysisk kontekst hvor det ikke et skrivebord, det dårlig vei, det ikke holdt jeg på å si åpenbart hvor og hvordan dette skal brukes, så det å se den fysiske konteksten jo en stor del av å tilpasse det her. Ja, så omtrent her endte vi opp. Og det jo ikke noe kjemperevolusjonerende produkt i seg selv, det jo på en måte forhåpentligvis en forbedring av en arbeidshverdag til en del, men det andre i det her jo det at hvis vi på en måte klarer å få gjort jobben her digitalt, så løfter det kvaliteten på dataen for resten av organisasjonen vår. Sånn at det å på en måte innføre det her har jo veldig mye potensial for alt som går på lagerstyring, turnover på turnaround, vite status og få en mye kjappere flyt videre ut. Så. Ja, for oss og for operatøren det ganske stor endring i hverdagen. Papirark for operatør fungerer mye bedre, det fleksibelt. Vi får veldig masse overraskelser på hva vi får levert av avfallet, og plutselig må vi notere ned ekstra sjekkliste, og operatør foretrekker å ha papir. Det det som fungerer. Så vi måtte ha en slags salgsargument. Hvorfor skal de ta i bruk? Og da fant vi den første screenshot av startskjermen av den appen. Det ser ut som en Google Search startskjerm. Dere så bildet på den store bunker av papirene. De brukte flere timer å finne den riktige papir med kundeordre. Nå går det på sekunder. Hvis de vet referansenummer, kundeordrenummer eller deklarasjon, så finner de den med en gang og kan begynne å jobbe. Overgangen fra papirbasert arbeidsflyt til digitalt var ikke enkelt, og jeg vil ikke si at vi har på en måte lykkes 100%. Vi har fremdeles lokasjoner som vil ikke ta det i bruk, og vi måtte følge opp ganske tett hver operatør sånn at, å finne ut og finne tilpasninger. Men vi har noen lessons learned, så vi ser at jo enklere brukerinterface jo bedre.
Fordi de operatørene som skal ta det i bruk, de har ikke tid å lære seg ut noe nytt. De må ha det enkelt. Løsningen skal være robust, det skal være stabil. Jo mer feil, jo mer frustrasjon, da blir den tabben levert tilbake. Den skal de ikke ta i bruk. Digitale superhelter. Hvis dere skal jobbe med lignende prosjekter, finn deres digitale superhelter, som vi kalte det. De som jobber i operasjon, de operatørene som vil være med på prosessen. Vi hadde flere som jobbet tett med Anders, og de var involvert helt fra starten, helt fra designfase. Top-down approach fungerer ikke her. Her må de være involvert. Og digitalisering betyr standardisering. Tilpasninger, for eksempel at en lokasjon gjør det annerledes, en annen operatør gjør det annerledes, eller en fraksjon av avfallet annerledes, det bør ikke inkluderes i dette. Da må det vente, det må parkeres, den mest standard prosess utarbeides, mappes, og så det den som implementeres og automatiseres her. Og rundt litt med teknologi, anbefalinger å bruke kjent teknologistek for selskapet, da prisen av å feile mindre, og vi skal feile. Første versjon, ingen tar i bruk, andre versjon kanskje, og når vi vet hva folk bruker, hva folk vil ha, da det mulig å prøve ny teknologistek. Integrasjon ekstremt viktig, og det noe vi må tenke helt fra begynnelsen, fordi vi har veldig mye punching av data. Og hvis vi ikke tenker på hvordan dataobjekter skal flyttes og hvor masterdata ligger, så blir det mye manuelle feil. Men det må ikke være automatisert integrasjoner med en gang. Det kan være at det var Excel-baserte importer og eksporter, men i hvert fall å bli enige om dataobjekter. Hvordan flytter de mellom hvilke løsninger. Igjen, skal være enkelt å gi mest verdi, MVP. Og den siste at digitalisering i avfallsbransjen først og fremst handler om hvordan vi kan få mest mulig ressurser av avfallet. Og det skjer ikke hvis vi ikke deler data med hverandre. Så å opprette slike dataøkosystemer, bruke løsninger som kan dele data, det det som primært ønsket i vår bransje. Yes, det var det. Takk for oss.